Hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag så tenkte jeg å sminke meg litt, faktisk. Jeg er ikke så veldig stor fan av å lage sminkevideoer og sånt. Jeg vet ikke hvorfor det har blitt sånn, men det har bare blitt sånn etter hvert at jeg bare ikke er så fan av det. Men nå så er det veldig lenge siden jeg har laget en video hvor jeg bare snakker og sminker meg. Så tenkte jeg, jeg er jente, jeg sminker meg hver dag. Så å si, ja da, ikke hver dag, men jeg sminker meg. Ofte kan jeg liksom godt bare filme det. Så nå skal jeg egentlig bare sminke meg sammen med dere, og så gjøre meg klar. Jeg skal egentlig ingenting i dag, men så jeg starter alltid med Carmex. Dette er kjempesvåret. Og jeg har smørt meg med fuktighetskrem, så da er det bare primer. Jeg liker først å starte med Maxim Prep & Prime Fix Plus Spray, fordi, vet ikke, det kvikker meg litt opp. Ok, så jeg har vært veldig fan av å bruke Inglot sin Under Makeup Base Primer. Den her, jeg tror jeg fikk den av Blyåker for veldig lenge siden, og jeg har liksom bare latt den ligge fordi, jeg vet ikke, jeg var ikke så stor fan av den først, men så begynte jeg å bruke den igjen, og den her primeren, den smuder ut huden sinnssykt fint, og liksom sminka legger seg som en silke utenpå, så jeg bare tar litt på fingeren, legger det i ansiktet. Greia med den her er at huden blir liksom veldig, litt sånn oljet, ikke sånn oljet at det ødelegger sminka, men liksom øynbryna, når jeg skal tegne de etterpå, så må jeg liksom pudre øynbryna sykt for at fargen skal sette seg, fordi primer er så glatt, ikke sant? Jeg bare jobber den inn i huden. Og så liker jeg å bruke Maxine Strobe Cream til å liksom legge i ansiktet etterpå for å få glød. Og du trenger ikke mye, for den her er skikkelig drøy. Så jeg bare legger den her, liksom der hvor jeg ville highlighta på en måte. Og så blender jeg den utover hele ansiktet etterpå. Det blir en veldig sånn glødende, fin hud. Og så, jeg har ikke så veldig mange forskjellige foundationer, for jeg bruker som regel bare Estee Lauder Double Wear, eller fuck, Revlon sin Color Stay. Så da skal jeg bruke min Estee Lauder Double Wear i fargen Ivory Beige. Den er ganske mørk, så jeg vet ikke om den passer. Jeg tror den her er en sånn gyllen undertone. Jeg vet ikke da, men litt for brun. Men det går fint, vi har concealer rett på. Så, ja, hva har skjedd i det siste? Kan hende ikke dere har lagt så mye merke til det. Liksom sånn at jeg ikke har lastet opp så mye i det siste, og jeg liksom har vært liksom unna sosiale medier. Og det har ikke vært noen sånn grunn at det, å, jeg har ikke følt for det, jeg har vært så dårlig i form, bla bla bla. Jeg har nettopp blitt 18, det er ganske gøy. Skjer litt ting. Jeg har også tatt lappen. På tirsdag den 17. januar så hadde jeg oppkjøring, også for 3 dager siden, når jeg filmer det her. Og fy søren, jeg har vært nervøs i flere uker i strekk, ikke sant? Så det er liksom derfor jeg holdt meg litt sånn unna YouTube og sånn, fordi jeg har vært så nervøs, jeg ville bare konsentrere meg på å få lappen. Så er det veldig normalt å få lappen, liksom, tidlig. Jeg bor på landet, og det er ganske liksom lite muligheter for buss, fordi bussene er suger og alt mulig. Jeg har drømt om å få lappen hele livet mitt. Det var bare et lite lett lag, for den er ganske tung, altså. Og så skal jeg bare bruke min concealer fra Maybelline i, den heter Anti-Age. Og den her kjøpte jeg i London, så jeg vet ikke, den får man ikke kjøpt i Norge, tror jeg. Og jeg har vært skikkelig nervøs, liksom. Jeg har stresset, eller vært nervøs for den oppkjøringen i 2 uker før jeg skulle ha den, og tenkte på det hver dag. Jeg var stresset, jeg kunne ikke liksom slappe av nesten. Jeg var rastløs og ville bare liksom. Så jeg kan jo snakke litt om oppkjøringen nå, hvordan det var og litt sånn der. Først skal jeg bare ta min NYX Wonder Stick i Universal. Konturfargen bare legge. Den her er mer sånn bronzy da, så det gir ikke så mye kontur. Det gir mest bra. Ja, så vi kan snakke om det her med oppkjøring. Jeg fikk oppkjøringsdatoen min i desember, og jeg kjørte med Juliusen trafikkskole. Jeg er veldig fornøyd. Jeg hadde Ulf Lauritsen, et eller annet. Og han er veldig hyggelig og morsom, og han er ikke sånn stiv av seg, sånn A4-person. Han er veldig flink, fordi jeg sa liksom sånn, gjerne gjør meg bedre enn hva man må bære på oppkjøring, sånn at jeg er sikker på å bestå. Så vi jobbet veldig mye med det, og jeg hadde ikke veldig mange kjørtimer, men det var over en lengre periode. Og jeg følte at det hjalp skikkelig, og han er veldig flink. Jeg var kjempenervøs, liksom sykt nervøs. Jeg har aldri vært så nervøs for noe i hele mitt liv. Ikke fordi at jeg ikke kunne det, men fordi jeg var så spent. Fikk jeg lappen, fikk jeg ikke lappen? Jeg forteller litt sånn når jeg kom på oppkjøringen og litt sånn der. Jeg hadde en sånn oppvarmingstime som jeg tror de fleste har før du kjører opp. Sånn at man har en kjøretime med kjørelæreren før man kjører opp. Med en sensor, man får en sensor som jobber i veivesen eller et eller annet sånt, Statens veivesen, noe sånt. Så kjørte vi litt rundt, og så kjørte vi til
trafikkstasjonen i Tønsberg. Når jeg kom dit, jeg bare, oh shit, nå skjer det, ikke sant? Nå skjer det, nå er dagen her, og jeg bare, oh shit, av meg. Og så står vi inne, og så er jeg betalt for å ta oppkjøring og så videre. Og så kommer det liksom mange sensorer ut fra en gang. Og jeg bare, åh, hvem skal jeg ha? Hvem skal jeg ha? Jeg hadde hørt litt sånn, ok, de... Hvis du får han, så stryker du. Hvis du får hun, så stryker du. Og da var jeg sånn, ok. Men jeg skal bare bruke Shade & Light palettet mitt fra Kat Von D. Og bruke de lyseste fargene her. Og så kom jeg, og så møtte jeg sensoren. Det var en kjempehyggelig dame. Hun, jeg tror ikke jeg skal si navnet hennes, men hun var kjempehyggelig. Og vi pratet liksom om mange fine ting. Eller henne spurte liksom, nei, ok, først. Først så får man to sikkerhetsspørsmål. Som man skal svare på før man begynner å kjøre. Da fikk jeg... Vis at bremselysene funker. Ikke sant? Da bremselysene, de er bak på bilen. Så da kan du ikke liksom, da kan du ikke be hun om å bremse for deg, og så kan du gå ut og sjekke. For det er liksom meningen at du skal kjøre alene da, ikke sant? Det skal egentlig ikke være noe ved siden av deg. Det er meningen når du er oppkjøring. Så da rygget jeg inn til en vegg, og så i speilet og kikket bak om det lyste rødt på veggen. For da ser du om bremselysene funker, ikke sant? Så det gjorde jeg, og så fikk jeg spørsmålet, er det forsvarlig å kjøre... Hvis bremselysene er defekt, eller hvis ikke de funker da. Og da svarte jeg nei, og hvorfor? Fordi hvis ikke bremselysene funker, så kan bilene bak kjøre i ræva på deg. Fordi da ser de ikke at du bremser, ikke sant? Begynte vi å kjøre etter det, og jeg var jo liksom, jeg var mye mer rolig da, fordi hun var så hyggelig, hun sensoren. Hun var skikkelig hyggelig, og så spurte hun sånn, ja, vil du at vi skal prate, eller vil du helst ha det stille og jævre? Vi kan gjerne prate litt. Nå skal jeg bare bruke Sexy Mama-pudret mitt fra The Balm, og en børste fra eBay. Kommer eBay holde en gang. Ja, så vi pratet litt, så hun spurte meg om litt sånn forskjellige ting. Jeg husker egentlig ikke så mye av selve oppkjøringen, fordi jeg var så konsentrert, ikke sant? Og alt gikk kjempefint. Selvfølgelig så sitter jeg og pirker på meg selv at å, jeg kunne kjørt saktere inn mot det og det krysset, eller jeg kunne hatt litt mer overblikk over det og det. Men jeg gjorde ingen feil, som er feil. Jeg brøt ingen regler, og jeg brøt ingen vikeplikt eller sånne ting. Så alt gikk egentlig kjempefint. Og så følte jeg på en måte at jeg kom til å bestå, fordi henne spurte sånn, ja, hvis du består da, har du noen bil? Eller ja, hvis du består, hva skal du gjøre da? Og sånne ting. Det var liksom sånn mot slutten. Fordi oppkjøringen var liksom i 3 kvarter. Cirka en time. Min varte nesten 1,5 timer. Og så gikk alt kjempefint. Jeg fikk en kjempefin rute rundt i Tønsberg og Sem og Teie og litt sånn der. Og alt gikk kjempefint, så jeg følte liksom at, ok, shit, har jeg lappen nå etterpå, eller har jeg ikke? Stoppet vi når jeg hadde rygget inn på plassen, fordi man må som regel rygge inn. Fordi tester deg rygging. Og så sier de sånn, ja, nå kan du sitte og slappe litt, og så skal jeg skrive hvordan du har kjørt. Og jeg bare, oh, fuck. Det var de lengste 2 minutter i hele mitt liv. Jeg satt der ved siden av bilen, og jeg bare, please for lappen, please for lappen. Så sier de sånn, ja, da er jeg ferdig. Jeg bare, ja. Ja, og hun bare, åh, det er bestått. Jeg bare, kødder du liksom? Og hun bare, nei. Og jeg bare, å, herregud. Og jeg satt liksom, herregud, herregud, tuller du? Dette er helt sykt. Liksom sånn. Og hun satt med handa klar for å gi meg handa. Jeg bare, det var så deilig. Nå skal jeg fikse bryna mine. Og da skal jeg bruke min Anastasia Deep Brow i chocolate. Ja, den er for varm for meg, men jeg bryr meg ikke, ok? Jeg gidder ikke å kjøpe enda en til nå. Det var helt fantastisk. Den følelsen som står Ulf og venter, jeg bare... Jeg skal bare fikse bryna mine, og da kan jeg ikke prate, for jeg greier ikke å prate mens jeg gjør bryna. Sånn. Skal bare ta Duo Brow Pens og legge under brynet for å, ja, kline opp. Og så bruker jeg bare en sånn, bruker jeg bare en kost fra Vilmas Beauty, fra Hikk. Og det jeg skulle si da, det var da, og etter jeg hadde hatt oppkjøring, så sendte jeg melding til pappa og sa, nå kan du hente meg, fordi han skulle hente meg. Og så sier han sånn, ja, hvordan gikk det da? Og jeg bare, nei, det sier jeg når du kommer. Sånn, uten noen emojis, noen ting. Og han hadde bare kastet seg i bilen, og liksom, han trodde jeg strøyk. Og så når han kom, så er jeg ikke ute, for da er jeg jo inne og venter på å få førekortet, ikke sant? Og han bare, du fikk du lappen? Jeg bare, og han bare, å, herregud, jeg har aldri vært så stresset i hele mitt liv. Så tullet vi med farmor, og så tullet vi med mamma. Og så sendte jeg melding til venninne mine, jeg bare, jeg har sånn gruppeschat på Facebook. Og jeg bare, er det noen jeg skal hente til skolen i dag? Og de bare, å, herregud! Vi hadde ikke sagt, jeg hadde sagt det kanskje til 4 stykker eller noe, når oppkjøringen min var. For jeg hadde ikke sagt det til alle venninne mine eller noen ting. Jeg ville liksom ikke si til noen tilfellet gikk dårlig, og så får jeg det der press på meg liksom, så nå vet folk til, nå må jeg bestå. Det var litt sånn deilig å liksom ikke ha noen å
noen som forventet det nesten. Nå skal jeg bruke min MAC Paint Pot i Soft Ochre og legge på øyelokket mitt. Jeg skal legge litt øynskygge, bittelitt. Og ja, det er sykt deilig å ha lappen nå. Jeg har jo kjøpt meg egen bil. Den kjøpte jeg jo for flere måneder siden. Så det var ekstremt deilig å bestå. Nå er det liksom, nå er det bare å beholde den, holdt jeg på å si. Ikke at jeg kjører så veldig råneri. Jeg kjører ikke så veldig fort, fordi jeg ser ikke grunn til det. Men selvfølgelig, jeg skal ikke si aldri, kanskje jeg begynner å kjøre litt fortere etter hvert når det blir liksom kjedelig å kjøre. Men jeg vet hvorfor en fartsgrense er satt, og da ser jeg ikke noe grunn til å bryte den. Skal bare sette øyelokket med det samme pudret med brukt i ansiktet. Og jeg vil heller ikke at de som sitter på med meg skal liksom føle at de er i fare fordi jeg kjører for fort eller jeg kjører uoppmerksomt og sånne ting. Det synes jeg er så flaut. For når jeg sitter på med folk som kjører sykt fort, så blir jeg så irritert. Og da har jeg lyst til å si, du, jeg må tisse, sånn at han kan stoppe. Da skal jeg bruke mitt Kylie Shadow i fargen Burgundy. Det ser bare sånn her ut. Jeg skal bare bruke den, den, og kanskje den, og den. Nå så er jeg på YouTube igjen. Det er jo selvfølgelig gøy å kjøre litt nå, ikke sant? Nå som jeg har fått lappen. Så er det selvfølgelig gøy å kjøre litt rundt og sånn. Selv om jeg kanskje ikke er så aktiv nå, så har jeg ikke sluttet med YouTube eller noen ting. Det er bare det at jeg synes det er litt gøy å være litt med venner nå som jeg kommer meg til dem mye lettere. Og trene og sånne ting, for nå kan jeg komme meg hvor jeg vil, når som helst. Jeg må passe på klokka litt, fordi jeg skal hente hans Ivar, så jeg kan ikke holde på her sånn alt for lenge. Jeg bare liker å ha liksom varme farger på lokket. De her øynestykkene, de blender seg sykt fint inn liksom. Aldri vært borte i så bra farger som blender så bra liksom. Sånn, det ble kanskje litt rotete. Nesten hvite skimmer i fargene og legger litt på lokket. For å lysne litt. Og under øynbrynet. Sånn, da var øynene klare. Da bare børste jeg vippe-extensionene mine. Hvis noen lurer på noe med vippe-extensions, så har jeg laget en video om det. Sykt mange som spør, og jeg sier at jeg har laget video. Nevner det flere ganger at jeg har laget en hel video hvor jeg forklarer alt sammen. Selv for at jeg må sitte og svare dem på meldinger. Da går jeg tilbake til palettet og bruker de fargene der. Og de bare varmer jeg på ansiktet med. Jeg er ikke så glad i masse sånn konturering, jeg er mer glad i litt sånn bronze. Så jeg bare bronzer opp rundt her. Viktig å få den ned i halsen. Og så orker jeg ikke å ta noe blush i dag, så da tar jeg mitt nye highlight palett. Dette er veldig fettete nå, og jeg har brukt det et par ganger. Og det er fra Sleek, og jeg kjøpte det på H&M til 99 kroner. Og det ser sånn her ut inni. Så jeg bruker bare alle de fargene her og blander dem, utenom den siste, for det er noen krem. Og det her er sinnssykt pigmentert. Se liksom. Sånn, highlight on fleek, da får. Og så fikk jeg en pakke i går fra Kylie Cosmetics. Altid når jeg legger ut bilder på Instagram og sier at jeg har fått nye, eller kjøpt nye sånne ting fra Kylie, så spør alle sånn, det er fake. Er det ekte, eller er det fake? Det er helt sikkert fake, det er fra eBay. Jesus, jeg liker ikke å promotere fake produkter. Dette er ekte, og det er fra KylieCosmetics.com. Så jeg bestilte to farger. Dere får ikke kjøpt de produktene til Kylie utenom den nettsiden. Online, som er ekte. Jeg kjøpte to farger, jeg kjøpte Love Bite, og så kjøpte jeg Moon. Moon er ikke så her lys som den ser ut som. Åh, den her er sikkert mørkere, jeg vet ikke. Jeg skal bruke Moon nå, og det er en sånn veldig kald, nude, brun farge. Så vi bare tar på det. Så bare tar jeg den concealer-kosten og så gjør litt sånn... Nei, det var feil kost, ja. Og tar så cleaner opp. Sånn. Og så til lipkittet. Jeg synes det er en kjempefin sånn mørk, brun, lilla tone av farge. Sånn. Og da sprayer jeg ansiktet med Urban Decay sin All Nighter Setting Spray. Og bare setter sminka med den. Så det her er egentlig sminka jeg gikk for i dag.
ville eksperimentere litt. Og som dere kanskje har lagt merke til, så går jeg med den samme sminken hele tiden. Jeg går med de samme fargene og tonene og alt sånt der. Og det er rett og slett fordi jeg hater å gå med ting jeg vet jeg ikke kommer til å like. Jeg håper dere likte den her chit-chat get ready with me, eller bare fiks deg med meg, smink deg med meg mens vi prater om oppkjøring, for det var det eneste jeg pratet om. Jeg håper dere likte den, og så gi den en thumbs up hvis dere likte den. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Thank you.